Hei og velkommen til Learn Bokbad. Jeg er Silvia Seres, og gjesten min i dag er Vegard Hersvik, som er leder for samfunnskontakt og strategi ved LO, men som også har skrevet en utrolig kul bok som heter Homo Solidaricus. Velkommen, Vegard. Takk skal du ha. Jeg fikk intervjue deg i forbindelse med teknologipolitikk-serien til Learn. Og da snakket vi om Homo Solidaricus, og det er egentlig den boka som kanskje var den viktigste inspirasjonen til å starte Learn Bokbad, bare så du vet det. Og bare titelen er helt fantastisk, og innholdet enda bedre da. Og vi kommer til å snakke om innholdet i boka, og hvorfor du skrev den, og hva du håper at du skal oppnå med den over tid. Bare for å gi folk følelsen av hva boka dreier seg om, så ber jeg deg lese et vilkårlig avsnitt fra boka som begynnelsen vår. Folk er stort sett ålreite. Det er det glade budskapet fra stadig flere forskere, blant biologer, hjerneforskere, økonomer, antropologer og psykologer vinner ny kunnskap om mennesket og naturen fram, bygget på vitenskapelige framskritt fra de siste tiårene. Det har kommet fram et lite skred av utgivelser som tegner et bilde av at mennesket har medfødte evner til å behandle hverandre bra, samarbeide og dele, om vi legger til rette for det. Samfunn som bygger på den innsikten er gode å leve i. Noe av det som gjør at jeg synes Norge er et fantastisk land å leve i, er at man har så veldig positivt menneskesyn. Og denne boka de er et slags manifesto om akkurat det synet. Jeg må ærlig innrømme at når jeg er på ferie i gamle landet, så er det ikke alltid... den sitter ikke like sterkt da. Men det er her også noe da med... Det påvirker direkte landets skjebne, tror jeg. Det jeg har lært av å flippe frem og tilbake mellom det nordiske inkluderende samfunnet og et mye mer sånn klanbasert samfunn i syd, er at denne tilliten og denne generelle likingen av hverandre er kanskje grunnlaget for et godt og stabilt samfunn. Og det er akkurat det du sier i ditt første paragraf, så jeg håper vi kan åpne det der veldig mye mer i resten av samtalen. Men før vi gjør det, Vegard, kunne du si kort litt om hvem du er, og ja, hvorfor elsker du jobben din? Bare aller først må jeg jo få lov til å si at denne boka har jo skrevet sammen med Ingvar Skjerve. Bare så det er sagt, så det er ikke noe som jeg har kokt ihop på egen hånd. Jeg må nevne Ingvar som har gitt uvurderlige bidrag til boka også. Jeg jobber jo i LO, som du sier, som er en av de bærende samfunnsinstitusjonene i Norge. Og det å få lov til å jobbe i fagbevegelsen er jo å få jobbe for et mer solidarisk samfunn. Da. Et samfunn med små forskjeller som er godt å leve i for alle. Så det å jobbe der jeg jobber i fagbevegelsen, det er drømmejobben for oss som mener at samfunn som bygger på fellesskap og tillit er gode samfunn å leve i. Men du, Vegard, jeg leser fra din liste av hobbyer, supporter og svartbelte, liker fantastisk litteratur og gammel tungrock. Du må nesten si noe om alle disse fire tingene. Jeg har siden jeg var ganske liten hatt en fascinasjon for kampsport og disse tingene. Da. Så det har jeg holdt på med siden jeg var ganske liten. Alt fra bryting og judo og karate og taekwondo, som jeg har svart belte i, som du sier. Boksing, kickboksing. Utfordrer seg selv litt på det også. Og det står overhodet ikke i motstrid til å være et solidarisk og samhandlende menneske. Det å kunne utfordre seg selv litt på det fysiske også. Og så har jeg jo, som alle andre, fastnet i den musikken man hørte mest på som blomstrende ungdom. Da. Og da var det tungrock som... ble min greie da, og det var og favoritten?
Det må jo være Deep Purple, da. Selv om de karene begynner å komme godt opp i 70-åra nå, alle sammen, så har de fortsatt greiene sine intakt. Det var et stort slag når Tons of Rock ble avlyst i juni i år med både Purple og mange andre gamle helter. Så vi får se om det blir noe av senere neste år. Hvor pleier det å gå? Det går oppe på Ekeberg. Mm. Ja. Fantastisk navn det også, Tons of Rock. Så, Tons of Rock, jeg må notere meg noe der. Ja. Det er heavy metal, ikke sant? Og derfor er det Tons of Rock, selvsagt. Det er godt. Og så følger jeg da fotball. Så derav supporter. For? Jeg er jo så heldig at jeg har holdt med både Bodø Glimt og The Mighty Leeds United. Så i år har jeg opplevd det utrolig at Bodø Glimt har blitt seriemestere i Norge for første gang, og at Leeds United etter mange år vansmektet langt ned i divisjonssystemet nå har rykket opp og spillet i Premier League igjen. Så på det området så har 2020 vært et godt år. Ja. Jeg har hørt noen nylig, jeg spurte hvordan det går, og de sa, ja, nei, alt er positivt, det er bare koronatesten som er negativ. Men... og så er noe faktisk positivt. Ja, det er det. Ja. Det er det. Ja. Men så bra. Du er også historiker, og det er noe av det som, også sosiolog, var utrolig kul, den samtalen vi hadde også i teknologipolitikk. Jeg lærte masse og ble veldig inspirert av rett og slett måten å tenke de store, lange linjer. Man har et sånt inntrykk at både fagbevegelsen og teknologi, nei, unnskyld, politikk i Norge til hverdag dreier seg veldig mye om det korte og det nære, og det er liksom tariffavtaler. Og, men det å få lov til å høre hvordan dere tenker langsiktig var kjempespennende. Og det er vel egentlig et eller annet sted der denne boken passer inn. Absolutt. Så dette er jo en veldig politisk bok da. Også fordi politikk handler jo mye om menneskesyn, og om du bygger et samfunn ut fra at mennesket er egoistisk og handler kun til sitt eget beste og er et kjølig kalkulerende vesen. Hvis du bygger et samfunn basert på det, så får du en type samfunn da. Og en av de tingene som vi skriver om i denne boka er jo at mennesket er plastisk, altså vi er formbare. Sånn at hvis du bygger et samfunn der den enkelte må slåss for seg selv og sitt, så får du mennesker som handler på den måten da. Og det er jo som du beskrev innledningen at det er jo stor forskjell på hvordan samfunnet er. Og det handler jo ikke så mye om at mennesker er forskjellige ut fra hvor de er født hen. Det handler om hvordan samfunnet er bygd opp, hva slags samfunn folk vokser inn i. Vi fødes jo ikke som et tabula rasa eller som et ubeskrevet blad, men det er utrolig mye som skapes av forbindelser i hjernen vår, da, som vi rett og slett vi vet om nå, hvordan forbindelser mellom synapser i hjernen som lager nervebaner som styrer hvordan vi handler, hvordan det skapes i løpet av de første årene vi lever. Da. Så vi blir oppdratt og påvirket inn i et type samfunn. Og bygger vi samfunn basert på tillit og solidaritet, så får vi mennesker som handler deretter i slike samfunn. Da. Så det er og her står jo da ulike menneskesyn og menneskebilder mot hverandre politisk. Vi bruker noe tid på en dame som heter Ayn Rand, som står som en slags karikatur på det motsatte menneskesiden av det vi
mener har best feste i naturvitenskap og biologi og kunnskap om hvordan mennesker faktisk er. Men Ayn Rand står jo for det motsatte, om at man skal bygge samfunn på den uopplyste egeninteresse. Jeg må spørre deg litt om Ayn Rand, fordi mine venner i Silicon Valley er uten unntak kjempefans av henne. Og for meg er hun veldig sånn type, altså nesten sånn darwinistisk, men det er som du sier, selfish gene, bare selfish psyche da. De forsvarer det hun står for. For det første så forstår jeg hvorfor de liker henne, og dette her er ekstremt konkurransedyktige mennesker, så de vet at så lenge det er en fri og åpen konkurranse, så vinner de. Og det er litt det som er problemet, ikke sant? At vi kan ikke alle vinne, så hvis et samfunn skal belønne vinnere alle sammen, så blir det et veldig polarisert samfunn. Men de sier at, Ayn Rand sier at det alle kan prøve, og samfunn må tilrettelegge for like muligheter, men ikke nødvendigvis like resultater. Og at det er frihet under ansvar. Så at hun fortsatt legger opp til at det er, altså vi har et stort ansvar for fellesskapet. Hva har dere å si til det? Ayn Rand har jo sagt at altruisme er et forferdelig stygt ord. At når man skal hjelpe andre, så skal man hjelpe andre bare hvis det kan være et nytt til nytte for deg selv. Som vi jo gjengir i boka. Så det er en litt forskjønnet fremstilling av Ayn Rand da, som dine venner i Silicon Valley kommer med. Da. Den egoismen, der man sammenligner jo, som å si, det å betale skatt inn til et felles helsevesen, det er omtrent som å sammenligne med at noen bryter seg inn i et hus, dreper de som bor der og stikker av gårde med bilen og båten deres, bortsett fra at det er enda mer ondt når samfunnet krever skatt, fordi at det går ut over enda flere. Og det er jo forunderlig at en person som er så ekstrem har så stort gjennomslag i innflytelsesrike kretser da. Men man kan til en viss grad forstå det da, fordi at det er jo en ideologi og et tankesett som brukes til å begrunne hvorfor at de som har ekstreme verdier skal fortsette å ha ekstreme verdier, og ideologi og sånt er jo ofte et sånt. Jeg tror det er mer enn det, Vegard, for jeg tror at den passer veldig godt i vår tid som er i veldig mange steder veldig individualistisk. Ikke sant? Og vi oppdrar jo barna våre også til å tenke at de er verdensmester, og de må ta ansvar for seg selv og utnytte mulighetene. Og det er et eller annet som har skjedd i den der ta ansvar selv, da. Som går litt imot, det er akkurat som et pendel har svunget fra en sånn fellesskapstankegang etter 2. verdenskrig til en mye mer individualistisk tankegang, og så er kanskje pendelen i ferd med å svinge tilbake. Så arbeiderbevegelsen har jo den her gamle gjør din plikt, krev din rett. Og det ligger jo også en plikt i dette da. Og noe av det vi skriver om i denne boka handler jo om hvordan vi som arter har utviklet oss gjennom å leve i flokk. Og der det å bidra i flokken er jo noe som er veldig viktig for å få både et samfunn og et fellesskap til å fungere. Og vi beskriver jo litt hvordan stammesamfunnen er selvregulerende i den forstand at dersom noen trer ut av fellesskapet og prøver å karre til seg så, bare for seg selv,
så møtes det med sanksjoner fra resten av gruppen. Og det, så et uttrykk da, som hvis vi skal liksom beskrive hvordan mennesket er, så bruker vi uttrykket resiproke altruister. Det vil si at vi er gjengjeldende altruister, altså at vi møter andre med et åpent sinn og vil helst gjøre godt. Men dersom noen behandler oss dårlig, så slår vi tilbake. Til dels irrasjonelle i ønsket vårt om å behandle andre folks dårlig atferd. Så vi er ikke betingelsesløst gode og vennlige, altså. Det sier vi ikke. Vi kan være ganske bastante når det gjelder å slå tilbake mot folk som vi oppfatter behandler oss dårlig. Det er gjort noen ganske interessante eksperimenter på dette som vi beskriver i boka, hvor folk kan handle imot egeninteresser. Også dersom man kan dulte litt til noen som har opptrådt usolidarisk mot oss. Så det er Du minner meg begge på sider. ganske mye, mange, mange retninger jeg har lyst til å ta dette her i. Og en jeg har notert meg, det er spillteori. Dette med resiproke altruister. Og vi går dit, men jeg må fortelle deg en gammel vits fra gamlelandet, da. Hvor det var en eller annen bonde som fant et eller annet som gjorde at han kunne få akkurat hvilken ønske han ville oppnå opp, hva heter det, oppfylt av Dylan Spirit. Men kravet var at naboen skulle få det dobbelte. Så han kunne ønske seg akkurat hva han ville, bare naboen, altså det han fikk, det skulle naboen få det dobbelte. Og da ba han om at kua hans skulle dø, da. Og ikke sant? For hvis en døde hos ham, så dør det to hos naboen. Og det viser så veldig dette her med menneskesynet, ikke sant? Eller hvordan vi opplever samholdet. Dreier det seg om en relativ konkurranse, eller dreier det seg om relativt samarbeid? Ikke sant? Og jeg forstår rett og slett ikke hvordan man har gjennom de siste 100-200 år fått til et samfunn i Norge og i Norden. Hvor denne flokkideen, altså alle samfunn har flokk, ikke sant? Og alle samfunn belønner de som hjelper flokken, og straffer de som ikke gjør sin plikt mot flokken. Men der jeg kommer fra, er flokken din familie. Ikke sant? Vi er på klannivå. Og det fins ikke en fellesskapsforståelse av hele samfunnet, av hele staten. Ikke sant? Med stat så mener jeg nasjonen, kanskje. Og geniet til Norge er at man har klart å skape institusjoner som har løftet flokken til hele samfunnet. Og det er en av de største kulturelle forskjeller jeg opplevde da jeg kom til Norge. Ikke sant? At det var ikke sånn at nære venner skulle hjelpe hverandre mer for å forsvare flokken sin. Du skulle gjøre ting rettferdig ut ifra lovgivningen som var nasjonal. Og det man straffer, ikke sant, er de som prøver å stjele fra fellesskapet. Det straffer man hardere enn de som voldtar, på den saks skyld, ikke sant. Det er noen ekstreme institusjoner man har klart å få til her. Og jeg må spørre, hvor kommer det fra? Ja, si det. Altså hvis du skal dyp historie, så er det jo noen som mener at vel, du kan ta utgangspunkt i geografiske forhold. Og så kan man fastslå at Norge egner seg dårlig for storgårder og grevskap med en borg i midten og store områder rundt som dyrkes av leilendinger, ikke sant? Norge er bratt, og det er karrig, og vi hadde svartedauden som
tok livet av minst en tredjedel av befolkninga, og dersom storbonden var ekkel med det, så kunne du ta familien din og flytte tre blåner bortover og bygge deg en ny gård der da. Sånn at man hadde et vikingesamfunn som riktignok var et klansamfunn, men der sentralmakta vokste ut av godkjenning på ting. Sånn rudimentært demokrati. Man ble ikke konge før man ble tatt til konge på tinget, så du hadde en veikere sentralmakt. Du hadde et forhold som lå dårlig til grunn for å bygge adelskap og storgårder og leilendinger og den type samfunn da. Så det kan kanskje være noe der, men ellers så er jo dette med tillit til institusjoner, det er jo en god sirkel da, som er der man som gjensidig forsterkes. Ikke sant? Man har et tillitsbasert samfunn, man skaper institusjoner på grunnlag av det. Institusjonene behandler folk med tillit og verdighet, og så gis det tilbake til at man viser tillit til institusjonene igjen. Så, ja, så får du gode sirkler da, som forsterker hverandre. Og hvis vi bare tar tak i dette med institusjoner, institusjoner har man tillit til, men også respekt for, så lenge de er effektive og relevante. Hvordan vedlikeholder man relevansen? Ja, det gjelder jo at man tilpasses institusjonene de endringene som kommer i samfunnet, da, og at institusjonene også samfunnsinstitusjonene da, befolkes av folk som er villige til å gjøre de nødvendige endringene. Og det. Så det som kjennetegner et samfunn med sikkerhetsnett, er jo at du får folk som våger. Vi ser det jo i de private bedriftene i Norge, hvor du vet det at du har et sikkerhetsnett som gjør at om du mister jobben, så går ikke livet ditt under, og du må ikke selge huset, og du mister ikke tilgangen på helsetjenester som man gjør i for eksempel USA, der jobb er i så stor grad knyttet opp mot den type rettigheter. Da, ikke sant? Så i Norge så er det sånn at hvis man finner ut at man skal innføre ny teknologi, vel, så har du en fagforening som samarbeider med ledelsen om å innføre den nye teknologien, selv om kanskje en tredjedel av de som jobber i bedriften med den gamle teknologien er nødt til å finne seg noe annet å gjøre det. Fordi at man har det sikkerhetsnettet, så møter man ikke den type motstand. I Norge så har man verdens dyreste, men også verdens beste fagarbeidere som tør å vise initiativ i jobben sin. Fordi at man blir vist tillit også av ledelsen. Så alt henger sammen her da, på alle områder, både i institusjonene og i de private virksomhetene og i resten av samfunnet. Hvis man greier å bygge et samfunn basert på tillit. Jeg har så lyst til å spørre deg om markeder også. Fordi jeg tror at noe av på en måte det motsatte sine, om man skulle karikere det igjen, så er det at markedene kan bedre enn institusjoner, og at det ligger en... Altså jeg tror at de som er redde for alt for mye av det du representerer, det er at vi kan ikke stole på at folk kommer til å altså makt korrumperer, ikke sant? Og at institusjonene kommer etter hvert til å forsvare seg selv, ikke samfunnets beste. Og de mener at kan ikke vi overlate dette til markedene? Det har bevist at markeder er effektive og rettferdige.
Og så har jeg lyst til å spørre deg litt om det. Ja, altså min personlige bekymring med markeder at det finnes områder sånn som helse, sånn som klima, hvor markeder tydeligvis ikke kan gjøre jobben sin da. Og spørsmålet er hvordan håndterer vi det ene versus det andre. Men hva tenker du om balansen i makta mellom markeder og institusjoner? Så markedet er jo veldig godt egnet til en del type ting, og veldig dårlig egnet til en annen type ting. Så det gjelder jo å finne det rette blandingsforholdet da, mellom hvordan markedet skal, på hvilke områder du skal ha fungerende markeder, og hvilke områder du ikke skal ha markeder, fordi markedet ikke fungerer. Men det noe av det vi skriver om her da, er jo hvordan man forutsetter i markedsøkonomien, så forutsetter man et homo economicus, et rasjonelt kalkulerende menneske som ikke finnes. Og det er jo det disse spillene beviser, at vi handler ikke rasjonelt kalkulerende. Vi er mennesker av kjøtt og blod, og alle strukturer i vår hjerne bygger på strukturer som vi har til felles med andre dyr da. Og det er styrt av kjemi og hormoner og så videre, og ikke bare det kjølige, kalde, kalkulerende mennesket da. Det finnes ikke, heller ikke i markedsøkonomien, så finnes det. Men jeg har en liten teori her da, og det er at naturen, og det er forskjell på flokkdyr og hva heter det, individuelle, altså tigre som jakter alene, men, og det er sikkert noe kjemi, men det henger sikkert sammen med overlevelsesevne, og det er noen ting her i livet som ikke vi kan gjøre alene, og det er litt sånn it takes a village to bring up a child, altså mennesker trenger hverandre for å overleve, for å komme så langt som de kan, både individuelt og i fellesskap. Og jeg tenker at spesielt rundt de type tjenester som helse og utdanning, som viser seg å være ekstremt lønnsomme for et samfunn, hvis de er veldig bredt og godt fordelt. Og det vil alltid, de koster mer enn det den nederste halvdelen av befolkningen har egentlig råd til å betale, så er det utrolig god samfunnsøkonomi å fordele dem likt og effektivt gjennom noen felles institusjoner, ikke sant? Så jeg bare lurer på hvor mye av dette her er det type dyr vi mennesker er, som plasserer oss et sted imellom der alt er flokk, altså vi er ikke bier, men vi er heller ikke tigre da. Nei. Så vi er jo, vi fødes jo totalt hjelpeløse, og er avhengig av å bli tatt hånd om av ikke bare en familie, men en flokk i mange, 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 mange år før vi er i stand til å greie oss selv. Så det har jo gjort at vi er ekstremt flokkorienterte. Så de som kan si samfunn som ikke tar godt vare på barna sine, de dør ut. En interessant ting som vi skriver noe om i boka er jo nettopp dette med superorganismer da. Du nevner bier, ikke sant? At på et tidspunkt så kan man si at biesamfunn blir en type organisme da, som overlever og utvikler seg som helhet. Og en av de tingene vi beskriver i boka er den forskninga som ser på menneskesamfunn som superorganismer, der samfunnsmodeller og samfunnsstrukturer da evolverer, altså utvikler seg i
konkurranse med andre. Det er en evolusjonsteoretiker som heter Wilson, som har sagt at egoisme slår altruisme mellom individer, mens altruisme slår egoisme i samfunn. Alt annet er kommentarer. Det er hans oppsummering av dette, da. Ja. Men vi mennesker som sosiale dyr da, plasseres egentlig et sted i vippepunktet mellom disse to krefter, individualisme og altruisme da. Og det er på en måte, hvordan samfunnet balanserer her, som er kanskje det som definerer dens utviklingsevne fremover. Absolutt, og det er klart. Du snakker om klansamfunn og dette med at man hjelper sine venner og sine slektinger og sånt som motstrykke til det å ha et større fellesskap for øyet, da. Men for å få det store fellesskapet til å fungere, så trengs det lag på lag med kultur, altså lover og bestemmelser og institusjoner som fungerer. For det er klart, det grunnleggende i oss, så er jo at vi hjelper flokken vår. Så vi hjelper vennene våre, fordi at da hjelper vennene våre oss. Og vi hjelper ikke minst familien, som deler mange av våre gener, som vi ønsker å hjelpe opp og fram, for å hindre at du får kommunale saksbehandlere som deler ut tillatelser til sin nærmeste og ikke til andre. Så trenger vi lag på lag med kultur da, for å hindre det da. Du har institusjoner som gjør at du ikke får den type særbehandling da. Og der er det jo instinkter i oss som rett og slett må motvirkes. Og det er derfor man har anonymiserte systemer og ved eksamener og sånt da, for å hindre at kjennskap og vennskap skal spille en rolle her da. Men det ligger i oss da. Det er jo en sånn. Vi er jo utviklet, mener forskerne, da, for å håndtere grupper på ca. 150 stykker eller noe sånt. Det er det antallet vi kan ha et meningsbærende personlig forhold til. Og når du skal føle fellesskap med noen utover det, så må man for eksempel ha en felles ideologi eller en felles fortelling om virkeligheten som man kan føle kjennskap og tilhørighet til da. Og jeg satt akkurat og tenkte på dette med for eksempel Martin Luther King, som var så definerende for det fellesskapet, ikke sant? Nettopp med å komme med en ny fortelling om som var veldig relevant og nødvendig tidsriktig. Jeg tenker litt på Greta Thunberg også. Jeg tror hun har gjort mer enn det vi enda har gitt henne credits for, nettopp med å definere en hel generasjon med en sak. Og jeg lurer på om vi trenger egentlig litt sånn redefinisjoner av en del ting nå når verden endres så ekstremt fort. Det er liksom det ene, og jeg kommer litt tilbake til dette relevanspunktet mitt. Jeg provoserer deg litt nå da, men fagforeninger, alle skal med. Hva er det man egentlig jobber for? Er det viktigere med et prosentpunkt til på tariffavtalen? Eller er det viktigere for eksempel å sørge for at alle medlemmer er relevante også om 10 år? Kunnskapsmessig, jobbmessig, ikke sant? Hva er de nye definerende saker? Og da kan vi snakke både per institusjon eller for samfunnet. Hva er det som er fortellingen om Norge for fremtiden, Norge etter oljen? Jeg savner en fortelling da, som kan holde oss sammen. What's next? Så fagforeningen i Norge har jo vært tradisjonelt ekstremt opptatt av
balansere kompetanse, altså kompetansereformer, tilgang på utdanning, tungt engasjement i at kompetanse skal gi uttelling for de som tar opplæring og utdanning. Fagskole, ikke minst. Altså det at folk som har et yrke og ikke har slått inn på en teoretisk utdanning fra starten av, skal kunne fortsette å bygge kunnskap og få verifisert den kunnskapen de sitter med. Alt dette her har fagbevegelsen vært veldig opptatt av i Norge. Men det aller, kanskje aller, aller viktigste som fagbevegelsen gjør, er å levere likhet. Altså, fagbevegelsen er en likhetsmaskin. Et hinder for at du utvikler store forskjeller i et samfunn. Og noe av det vi skriver om i boka her, er jo hvordan ulikhet er gift for et samfunn. Store forskjeller er gift for et samfunn. Ikke bare er det dårlig for liksom produktiviteten i et samfunn at det er mange som ikke har tilgang på kompetanse og utdanning, men store forskjeller påvirker mennesker rent fysisk. Kjemien i hjernen vår gjør at vi føler oss dårlig. Det er skrevet en veldig kjent bok som heter 'Ulikhetens pris', med Wilson og Pickett, som viser hvordan samfunn med stor grad av likhet har høyere levealder, lavere spedbarnsdødelighet. Det er en rekke sånne indikatorer på hvor gode samfunn er å leve i for de som bor der, da. Som viser at samfunn med høy grad av likhet scorer høyere enn samfunn med høyere nasjonalprodukt, men en skjevere fordeling av ressursene i det. Og det å ha en sterk fagbevegelse henger nøye sammen med hvordan ressursene i et samfunn fordeles. Så når fagbevegelsen blir borte, når fagbevegelsen svekkes, så endres jo fordelinga mellom de som eier bedrifter og kapital, og de som jobber der, sjølsagt. Ikke sant? Og da får du sånne enorme skjevheter som du har i USA, for eksempel. Og det er jo gjort undersøkelser som viser at folk i Norge syns det er for stor ulikhet i Norge. Og også i USA, når man ber folk om å skissere hvor stor ulikhet tror du at det finnes i USA, hvor stor ulikhet mener at det burde være i USA, så viser det seg at folk for det første helt vilt undervurderer hvor store forskjeller det er i USA. Og for det andre ønsker seg et samfunn med mye, mye jevnere fordeling enn både det er og det de tror det er i USA. Så noe av det viktigste fagbevegelsen gjør, er å skape mer jevn fordeling og likhet i et samfunn, og det er i seg sjøl med på å skape et godt samfunn å leve i. Du, jeg har lyst til å spørre deg om du kunne gitt oss ett eller to eksempler fra boka. Jeg er særlig nysgjerrig på dette med altruisme versus betaling og grevlingen. Ja, det man ser, det er jo at når folk blir bedt om å bidra for å hjelpe andre, så stiller folk gladelig opp. For eksempel på å gi blod. Ikke sant? Det å gi blod er jo en altruistisk, uselvisk handling. Man gir bokstavelig talt noe av seg sjøl fordi at man vet at andre trenger det. Og så har man forsøkt å betale folk for å gi blod. Og
da ser man at viljen til å gi blod går ned når folk får betalt. Så stikk i strid med det man skulle tro da, at man gir økonomisk insentiv, så skal viljen til å bidra bli større. Men det er motsatt, fordi at da løfter man en aktivitet over fra det som har med community og altruisme å gjøre, og over på det som har med marked og markedsregler å gjøre. Kan jeg bare kommentere? Rent sånn instinktivt så tenker jeg at her er det en mismatch mellom prising uansett. Altså, det går ikke an å jeg tenker at det går ikke an å betale meg nok for det blodet mitt. Det jeg gjør jeg rett og slett fordi jeg vil. Ikke sant? Ikke da kan sant? Og det opplever man noen ganger når man får litt sånn tilbud om å få litt for en eller annen jobb som man selv egentlig verdsetter veldig mye mer. Da er det nesten bedre å bare si at, vet du hva? Man gjorde et forsøk som vi skriver om i Israel. Man hadde ikke et forsøk da. Man innførte, man hadde en barnehage der barna ble hentet for sent. Så for å få foreldrene til å komme og hente barna tidligere, så innførte man en bot for de som hentet for sent. Og hva tror du skjedde da? Jeg har hørt om eksempler, så da vet jeg at da kom folk enda senere. Men liksom, det man tenker da er at, vet du hva, jeg har betalt for dette her, og de tjener sikkert penger på det, siden de aksepterer det, så da er det sikkert greit. Så tidligere så var det, ja, man må vise hensyn til de som jobber der, sånn at de kommer seg hjem. Da appellerer man til community, eller liksom, samfunnsfølelse og medfølelse. Nå flytter man da det over i transaksjoner om markedsverden. Og da får du det motsatte resultatet enn det du tenkte. Men grevlingen, det er så du finner i hele dyreriket, i planteriket, at ned til cellenivå hos oss, så finner du samarbeid. Så Dag Hessen har skrevet en bok som heter Vi, om hvordan det er samhandling og samarbeid mer enn konkurranse som preger naturen. Og et av de eksemplene som vi nevner i boka, da, hvordan du har kojoter og grevlinger som samarbeider om å jakte på jordekorn. Der, når kojoten jakter på grove jordekorn alene, så piler de bare ned i hullene. Når grevlingen forsøker å fange dem ned i hullene, så bare rømmer de over bakken. Men når de samarbeider, så kan grevlingen ta dem når de rømmer ned i hullene, og kojoten tar dem når de springer over bakken. Stakkars jordekornet. Jo, men det er veldig morsomt. Du ser dit. Ja. Du ser en grevling og en kojote som lunter sammen over prærien på jakt etter jordekorn og sånn. Sånn type samarbeid finner du faktisk ganske mye av på tvers av artsgrensene i naturen. Mellom ulv og ravn, for eksempel. Ja. Ravn finner elgen og svever rundt der elgen er å finne, og så ser ulven at det er ravnen er, der vet den at der er det elgen. Så drar de dit, og så etter at ulven har spist seg ferdig, så kan ravnen spise på åtslet etter ulven. Kråkefugler er fryktelig smarte fugler. Ja, ja. Men flotte eksempler. Du, Vegard, vi er sånn, i forhold til tiden, nærmer oss slutten. Ja. Jeg spurte om det var et noe du har ombestemt deg om. Både fra boka eller ellers i forhold til det vi snakker om her? Ja, altså det er litt det som jeg var inne på, altså hvordan du på noen områder er nødt til å bygge institusjoner som ikke bare er basert på tillit mellom folk, det som har med der folk kommer i en posisjon der de kan hjelpe venner og kjente i offentlig saksbehandling og så videre, der er du faktisk nødt til å ha sterke regler og virkemidler for å hindre at folk
falle for den fristelsen som naturlig ligger innebygd i oss, og hjelpe de som er oss nærmest. Så det, dette med lag på lag med kultur for å motvirke dette, det var en ny erkjennelse i arbeidet med boka her. Så lurer jeg på mot slutt. Jo, jeg skal også lese din favorittsitat, 'Den vennligste overlever'. Det Ja. tenker jeg vi kan ha kanskje som overskrift. Og så har jeg fire sluttspørsmål, Ja. korte og personlige. Det første er om du kunne anbefalt oss noe å lese som har inspirert deg, og som kan hjelpe oss å tenke videre på denne tematikken. Jeg vil anbefale en som heter Frans de Waal, som har skrevet mye om dette. Mange bøker om dyr, men blant annet en som heter, skal vi se, nei, det er faktisk liggenhet, The Age of Empathy av Frans de Waal, vil anbefale. Og så har du en sveitsisk forfatter, er han vel, som nettopp har kommet med en bok som heter så mye som Homo, det her er vel, Du har en fra, er det Rutger Bregman? Rutger Bregman, Humankind? ja. Ja, Humankind. Humankind heter den. Den er kjempefin. Og den skriver om mye av det samme som vi gjør, og bygger det videre med enda flere nyere eksempler. Så det var Lo Bregman, absolutt anbefalesesverdig. Bra. Så lurer jeg på om du har en eller annen personlig rollemodell? For arbeidet ditt, er det noen du ser opp til som kunne vært en slags modell? Oi, oi, oi. Du kan velge en rocker også, om det er lettere. Gamle rockere som aldri gir seg, som 75 år gamle Ian Gillan, kanskje. Ja. Deep purples. Ja. Og så lurer jeg på, hva var din mest positive overraskelse fra korona? Positive overraskelser fra korona. Ja. Det må jeg si, det har ikke vært så mye positive overraskelser fra korona, altså. Jeg skal si deg, jeg har et forslag til deg. Du har en. Et forslag til deg. Ja. Og det er at vi har faktisk vært ganske solidariske. Vi i Ja. Norge var kanskje et av de landene som var Altså, mest solidarisk. dette har vi skrevet litt om til den tyske utgaven. Så dette har jo vært et slags live eksperiment på hvordan vil mennesket og vi som samfunn takle en sånn relativt ekstrem hendelse, da. Og vi har jo alle sett disse dystopiene, da, sånn Walking Dead, og hvordan samfunnet bryter sammen i møte med en pandemi. Vi husker jo, vi har vel lest 'Fluenes herre' av William Golding, der alt det ender opp i en sånn alles kamp mot alle. Og det vi i stedet har sett, er jo at folk har stilt opp for hverandre i veldig stor grad. Og det har vi jo sett i store katastrofer, hvordan man spontanorganiserer hjelp til andre, da. Enten det er Katarina i New Orleans, eller det er tsunamien i Japan. Så det som skjer når sånne katastrofer inntreffer, er ikke at du får alles kamp mot alle, men at man spontanorganiserer fellesskap som stiller opp for hverandre. Og det har vi også sett i pandemien. Også her i Norge, da. Så det var ikke akkurat en overraskelse, men det var en bekreftelse på at folk er ålreite.
For noen var det en overraskelse, og kanskje Ja. er det en veldig viktig ting å reflektere over da, i forhold til menneskesyn, ikke sant? Absolutt. Ja. Og så siste spørsmål, hva slags teknikk eller motto bruker du når du skal komme deg videre fra et vanskelig prosjekt som kanskje stamper litt? Hva er din resilience-teknikk? Det er forskjell på talkers og doers. Så forskjell på de som snakker om ting og de som gjør noe. Man må alltid strebe etter å være en doer her i verden, en som gjør noe. For de som er glad i ord, sånn som meg, så er det alltid lett at man faller i fellen med å bli en talker, en som snakker, og ikke en som gjør ting. Så har du den gamle historien om Steve Jobs, ikke sant, som kalte inn folk på kontoret sitt når de hadde nådd et bestemt nivå i Apple, og sa at vel, hvis jeg kommer på mitt kontor og papirkurven ikke er tømt og kontoret ikke er vaska, og så spør jeg vaktmesteren hvorfor jeg har ikke dette skjedd, og så sier vaktmesteren beklager, døren var låst. Da har han en god unnskyldning. Du, sa Steve Jobs til nyutnevnte direktøren, du er nå på et sånt nivå der du ikke har den unnskyldningen at du kan skylde på omstendigheter og andre folk dersom jobben ikke er gjort. Ja, finn ut av det. Ja. Veldig bra. Vegard Hersvik, det var kjempehyggelig og lærerikt å snakke med deg, også om Homo Solidaricus. Vi gleder oss til å lese. Tusen takk for at du var med i Bokbad med oss. Takk for at du fikk komme. Ha det bra.